så har vi et han forrett at bjøve øynene som vanlig stender oss i bakgrunnene og spiller gitarra mitt noen som tant her og i nekvar og som selv kan lukka seg hvor han at hava et år til noen. Han heter Andras Eliasen, så jeg får gjøre honom bare året nå til at døyla. Så gjør så gå. Takk for det, Leif. Det er betryggende å vite at Leif her i Benjen. Så at til i øysene er ok med sånn vi at en sånn dag og i sommerferien er ikke folk. Og så jeg fikk ikke ordentlig tøy til å bli ordentlig nervøs for når jeg kom inn her, så det var ordentlig godt. Etter først før jeg har et år her inne, og en møte. Og selv med fyrre har dalt akkur luknande i lovsangstjenestene at man har kvalt har vi vant da. Men det største av møllegene til det slukt høve, og i meg selv har vi jo en tjegjer her oppe, så det er godt snøy at jeg kan stande her i morgen. Og Leif var inne i vittnesborden og tjatt om en unge og syste sånn det. Det var opplittende og anminnende å høre. Elisabeth som mynte jo at hvis vi går til å lagt også hjerte, så er det være løye. Og Jack Paulus som mynte jo at det vi ikke halte atter, altså for det er det noen andre som då han er bedre og kjenner han er bedre bibelen enn jeg, så til synder her i morgen, det ber jeg stinsen jeg bruker for å høre at han skal stande her. Arne for gang så vil jeg presentere meg, for timer som ikke vet hvor jeg er. Jeg heter Andras Eliasen, jeg er Foklafire. Bygger Rydvig, jeg er gift vi Ellen. Og vi har vært gift i 20 år om det er. Vi har 3 bød, 2 drønner og en agento. Jeg er 42 år gammel. Jeg har vært ikke kjeltene nå i 5 år. Jeg er teltet med å Gjalstående, og for at du kan kjenne John Lennox, han kjempet innenfor om matematikere, og jeg halte at teltemenn kommer ganske i samme bølg. Han sier således at som folk til tås og svøvne, men en matematiker er et teltemauer til en som tås og svøvne til ørenfolk. Jeg føler så ikke at tås som telter, så jeg håper de sånne, eller hvis de sånne, så håper de på grunn av mer. Men dette her er mine foreldre og søsken. Mamma og pappa har i nekvargen i husbølge sammen med folk her i kjeltene. Og jeg minnes har vi tjinko i gamle kjelt og kursen brunner og sangbøk, og jeg minnes også vel at teltmøtene har gått og jeg. Kanskje særlig jeg minnes til spilplass vel. Men nok om min bakgrunn. Jeg har lenge tog følt det som å gå til å lagt meg etter evne av hjertet, og at jeg skulle bære dette frem til møller som kom. Så tog jeg ikke ut at jeg var live og et fyrebilse igjen, til han spurte meg om at jeg lagt først. Samtidig så var jeg at anker kanskje sitter og luster som får brukt dette til også. Kanskje kommer det frem omkring detaljer fra en vinkle som ikke så ofte er oppe i ventet. Jeg vil begynne ved at spille togene etter og en 30 år til å ta i Jack Falkaskola. Det var en spørninger som fyllte i øyne ekvomen hun hadde, og det var spørninger om goden og vel jeg var til, og hvordan kunne jeg vite det. Dette struttes seg alvorlig av vi, langt fra sundagsskola og lengt opp i ungdommen. Og min jævnaldre i skolen tar visst godt av at jeg ikke møte, og jeg forsverer gjerne mine trygg. Jeg var nok så opptidsen av kjærsen om evolusjon, eller menningarlærerne med å skapende sjøen i Bibelen. Og det var et øyelig vanlig kjærkevne til jeg gikk skolen. Og så et vikskifte så får jeg og Ellen affæres til en eldre pær i Sore. Og som er han peker meg annerka som jeg tok til meg. Han sier at kjærkje og menning og skapen, og jeg ikke kommer her til, at min godstrykk blir avhengig av om jeg klarer å prekva om gode til eller ikke. Og han gav meg et døme ved sin avhørt av spørsmålene. Hvordan gammel var Adam til god skapt til ham?
Så han det var nollar, god har akkurat skapt han. Men hur så gammal sa Adam utlaver? 2/4, så han det. Han perfekt i allt. Nej, jag vet inte hur han ser ut. Han var kanske inte nöjklippt och nöjräkare som har mynten här, men han var inte baden, han var med över. Och det är inte så att vi kunde se Adam hur långt han är vid till. Och det är helt inte så gott för Adam och göra en påse fräge och se vi han inte är färdig och sätta det ner i hjörna och vattna det och skunda där det för att bli svänkor om nattrat. Allt skapar var väl liot och det var sera gott. Okej, men om en godstryck så inte avhängig av om jag intellektuellt kan präkva att han är till. Hur kan jag så vara uppvist om att han är till? Jag har ju omgått haft ett uppvisande möte kvar jag hörde hans röd av himlen som tåsar direkt av mig. Om jag har haft det alliga som Paulus säger så är jag säkert automatiskt finns en uppvisande tryck var god. Men det möte jag har omgått inte på tammatan. Så hur kunde jag så själv veta att God är här och om Bibeln är sånn. Jag må ju trycka God för att ha ett förhåll vi är. Så antingen har God talat till oss i Bibeln eller är det bara texter som 3 och 4 personer har skrivit i över 1500 år. Och tar sådana folk halta att Bibeln bär ett uppfunnit äventyr ur gamla boken. Hur kan jag så försvära mig att trycka Guds ord? Trycker vi det bara att vi är uppvuxna i strunne och från söven och söndagsskolan? Har God inte gjort akkurat som visar oss att han faktiskt är rithönd? Och svärlända spårningen är att det häver han. Också om att rithöndarna är pura imager. De flesta kände inte någon annan, tar lut inte en gång och sen. Och i Gamla testamentet är det bara en 2-3 rithöndar som har mött kvarnör. Men allikevel så är det en otrolig sammanhängare i skriften. Det kommer simpelthen av att Heilige Anden, han är inspirerad där så han fick sagt akkurat det som han vill. Till God, han säger nämligen att det som han menar och menar det som han säger i Bibeln. Och det är också här profetierna kommer in i myndena. Jesus, han säger nämligen att ändamålet vid hans profeti om värheta, nu har vi sagt det kan ta ärende händer för att vi skulle trycka, ta i det händer. Och i Gamla testamentet här säger God således om profetier i kyrkan Jesaja. Er god og ingen annar enn er som fra opphavet kunnskjer i endan og lengt framan undan til vi enn ikke har hent. Jeg har funnet nekker blodjanstekninger av rithønden i Bibelen, bare for jeg viser hvordan nekker imager er. Og la meg takke noen dømer herfra. Det begynner alltid en lyfte og en evig sottmala ved Abraham, Isak og Jakob. Om Isak sier god ved Abraham, og er en Isak var føtter, at vi han skal gjøre sottmala min. Og ved Abraham sjølvan sier han øysene, og i avkommet tøynen skulle alle slekter av hjørne være sikne. Og ved Jakob, som satt for navn i Israel, sier god, og i tær, og i avkommet tøynen skulle alle atre av hjørne være sikne. Og så kommer vi til Joda, son Jakob. Han fikk også en lyknande lyfte. Ikke skal kongastaver vitsja fra Joda, inntil han kommer som staven øyr. Og flere eldre søttene, i omlag 1000, sier Nathan profeter fra Gode vid David, at kongren for å komme fra Davids avkomme. Jeg skal i atler æver grunnfeste kongadømme hans her. Og så profeterer Jesaja at Messias skal være føtter av en mødj. Tog skal nå Herren selv gjøre det konteksten. Mødj skal være i bad og eie son, og hun gjør honom navnet Emmanuel. Og i Hoseas 11:8 stender at Messias fer til Egyptalands. Ur Egyptalandet kallar jeg son min. Og i Mika 5 stender at han får være føtter i Betlehem. Til Betlehem Efrata, ur her skal en gang gammel ut som skal være høvding i Israels. Opprunn i hans herre ur forum, fra første død. Og i Jesaja 4, her stender at Aren, Messias, kommer, for øyne kommer først at gjøre veien til røyer.
Og så må vi også tenke Jesaja 3:3, en heilig profetisk kapittel som pekar av Messias. Og så i Zakaria, kapittel 11, stendte mitt annet at han får være svitsen for 30 silverpenger, tror jeg at de sekler av silveret. Og sinde 4 i Zakaria, kapittel 9, her stender at Messias kommer rujande inn i Jerusalem og en ungen esle. Og at i salmen, så David, her stender mitt annet til at han vil nelter i hender og føtter, og at kleinene til honom endte gjennom lotakastet. Det som interessant for øtlendes ned til, vi har sjukt i Nødja testamentet, vi har bare hukt i Gamla testamentet, og i skriftene som jødene langt brukt og åren Jesus kom. Men det var kjent står ikke vi Jesus, og jødene bor enn etter at Messias får komme. Jeg har bare nevnt 15 profetier, 15 pøyler, som peker hver Messias får være, men det sånne andre profetier om Messias, som telja mer enn 300 pøyler som peker av Messias. Og så kommer Paulus i brevene til Galaterne og skriver til at ta i fytling tøyeren der kom, sendte Guds sånnsyn, født han av kvinner, født han under lovene, for at han skulle kjøpe teileis som under lovene var, så vi skulle få sånne rett. Så Paulus viser at alle disse bøylene i Gamla testamentet, nå knapplige og i Artreto eller så dukker Jesus opp, og han oppfyller alt dette. Jesus av Abrahams, Isaks og Jakobs ett. Han levende av Jota, han etterkommer av David kanskje, han født av en Maj, født i Betlehem, måtte flytte til Egyptalands undan Herodes. Johannes Støyperen kom Arne til veien til Røyer. Han røyer inn i Jerusalem av en esle. Han ble svitsen av en vinne for 30 silverpenger. Han var stundsen til henter og føtter, og hermennene kastet lot om klærne. Og man kunne bli lunsjadrett. Men hette tjattene ut i hele. Guds hei langt til Adam og Eva synda og at de tar brått om mine lov, men jeg har en plan at kjøpe dekken fri fra loven. Og Messias kommet, han hever kjøpt dekken fri, så vi kunne være Guds bød. Profetien i 18.4 et urval av hva vi profeterer om Messias. Jeg vet ikke om jeg kunne tro på Nødja testamentet, om jeg ikke har Gamla testamentet først. Om jeg ikke har alle profetiene som definerer Kristus, så kjenner jeg atter til han dukker opp. Takk Jesaja 3:3. Her stender om ta Messias kommer, da tar han vært avvurster, tar han vært punter, han ser deia, han ser opprøst, han ser himmelsfær, og han ser kryning. Jesaja faktisk det første evangeliet om at Jesus kommer i heimen og oppbytter alle profetien om Messias til punkt og prikk. La meg enda i Lukas 24. Dette en frasøgn om helst den beste bibelen man til. Etter at han av Jesus i deier av krossen, og nekker menn ganger av en til Emmaus, og Jesus kommer fram at der, og disse menn kjetter, så Jesus spyr der, hva det til oss om hver vi annan med han til ganger? Og en tar Kleopas sværer stjort han øynest i Jerusalem, som ikke var hva ganger fyrir som døven. Og Jesus faktisk en av dem helt fra, og som verilig kyler omfengt av det som hen. Så han spør deg, hva ta? Det har vi Jesus ur Nazaret, som var profeter, mektigere i vers 20 år for gode, og øtlen falskene. Og hvordan høvesprestene og råherre okkara har givet han opp til deg av dem og krossfestene. Vi vet nå at han var han skulle endeløse Israel. Men til, om man har alt dette, det 3 dæveren siden dette hendte. Og så sier Jesus vitter. Tid lyd i hoksande og trekjærsta og at sykva øtlen tog i profetene har tale. 8 Kristus ikke løye hette og så fer inn i dårdsynne. Han begynner nå fra Moses og fra øtlen profetene og utleier 4 til som i øtlen skriftene var sagt om han.
Og han sier så ved lærersvennen her i vers 44, heter og årmøyne som er tala vittikon, men jeg ennå er tjatikon, at alt måtte genge ut som er skrivet med, og i Mosele, profeten og i salmen. Så han lette han opp for sin som betar, så da kom det skilja skriften der, og han sier vittar, såleis skriva, at Kristus øyre loja, og ryser opp fra deg og tria deg, og at navnet hans øyre av være praktika omvending, og syndarna fyrirgjøring for ødlom folkesløv, og byrja skal fra Jerusalem. Jesus, at han nå, at jødene er avstånd, så profeterer han at han får ikke skilja etter her for en i enda tøyen. Planen til gode var ikke bare å frelse jødene fra Rømveien. Men Paulus pøyker og i brevnen til Rømveier at jødene er ikke reka i for det. Men han sier i stedet at Rømveier også kunne være frelst. Han sier om jødene såleis, hever ta god reka folk sutt, men igjen så. Hava teita snava for å falle, men igjen så. Nei, vi falle tørre i frelsen kom til høytningene, for at dette skulle vekja deg til alvor. Zakarias 12:20 sier at Israel fer øyne for å innsutje at det er Jesus som var krossfester og Golgata, at det er han som er Messias. Og er ikke iva langer å gå til. Jeg kjenner han. Jeg kjenner hans son, Jesus, som Gamla testamentet tar seg om. Og lett dette være mye vittnesbord at God til å åpenbære seg firmaer og i søgnen av gamla og nutidige høskende i året. Han har mynt meg også at bare God kunne si hva for å hente flere 100 år i fremtiden, at det er tøyene til bøkene i Gamla testamentet var skrivet i. Mennesker kunne ikke kjenne fremtiden, men God er ikke bunden av tøy. Og han vet akkurat hvordan det ender, og han har skrivet det til oss. Og i kjøkkenen hans åpenbering har han vist meg av Jesus, og først du leiter i Gamla testamentet, så finner du Jesus her alle stedene. Til profetiene og alle sakramentene tås om Jesus. Jeg kjenner han, og han kjenner meg, og 4 Korint 13:12 sier såleis, nå kjenner jeg i personen, men ta skal jeg kjenne til fullnær, og så er sjølvord til fullnær er kjent. Og så får jeg komme til siste slide her. Jeg får enda vi en sitater fra C.S. Lewis. Han sier såleis, jeg trykker jo på kristendommen, lykkes som jeg trykker jo på solen i risen. Ikke bare at jeg sutter henne, men vi hjelper fra henne, sutter jeg alt annet. Amen. Amen. Terje, just bare klara. Takk for Andras. Jeg noterer på det her, at God er ikke bunden av sånne tog. Han kjenner endan tid. Og ut i løtt og andre sier at her, så følte jeg Leif fortelle om at det er også en støv å teka. Er du frelstor, eller er du ikke frelstor? Og ta en sånn nørter som Andras teker til opp for dere her, så skiljer kjolt eda at God hever lengsjane rigg alt til. Takk høyre perfeksjon. Så vi er bare parster av oss ned at vi er vi til å hjelpe honom. Å vinne mennesker, til å fullføre til evangeliet som han sier at en dag så stender himmelen for. Så er du her i morgen, eller du løyer av her hjemme, og du ikke kjenner Jesus. Du visste ikke om du er frelstor, om du, hvis du skulle dø nå, endar skøyve med en, her som det ikke er i himmelen, så er det mulig for det. Så er det en vevn, så er det en frelse. Det stender i Bibelen, det stender om hver braun, at om du gjøttar ved munnen og trøst i hjertan, så er du frelstor. God sier Johannes 3:16, han kom å frelse heimen. Det han elsker oss. Og i Seidjan så stender det om at han kommer ikke å døme heimen. Det heimen er langt dømt ur tid. Og tog er bare min bøn her i morgen, og min avhøytan til tøyen, og er du ikke Jesus, så få testøven i orden. Og hvis du ikke hvordan man gjør det, at du vil prate, så kan du komme fram her at nå. Og så kan vi prate sammen.
Lesa noen skrift så sammen, og du skal få en bøkling øysene, hvordan det da man blir frelstor. Og øysene hvis du lurer og skriv inn til dere. Takk for Andras. Det var godt. At det var merke. Utrolig godt. Her er en siktende til å gjøre, at jeg ikke såret, som vi så øysene kunne nytte godt av.